Gurus with Ivar and Alex. Jolly is there too, you'll know what to do. Subscribe our channel and watch our wits. It's single time, let's fucking watch Barrels ODS. Super awesome! Hours for hours, watching sequel for sequel, drinking beers and laughing, our day all equal. Part 1 through 5, let's see if we survive. Part 6 through 10, let us do it again! Barrels ODS. It's your favorite show! Hei Alex. Hei Ivar. Og velkommen til en ny episode av Maratoniacs. Maratoniacs, it is, yes. Yes, for i dag det jo fredag den 13. Og da tenkte vi det var en gyllen mulighet til å vise dere denne. Ja, det jo faktisk den første Maratoniacs-episoden som noensinne ble lagd. Det det, og det da vel å merke nærmere 4 år siden. Mm. Så en god stund, altså. Ja, desember 2008 var det vel. Med Jolly og Ivar dokumenterte at vi gikk gjennom alle de 8 fredag den 13. Filmene. Ja, for Jolly hadde manglet vel et par av dem. Ja, han manglet 9-eren, 10-eren og Freddy vs. Jason. Men det holdt. Det var mer enn nok med 8, for å si det sånn. Ja, her ser du forfallet gradvis. Morsom ting. Det her er jo også noe vi lagde før vi begynte med filmjunkene, faktisk. Riktig. Så vi hadde jo egentlig tenkt å gjøre Maratoniacs til en sånn her YouTube-gruppe. Greie av, ja. Altså halvt år før vi begynte med filmjunkene. Ja. Jeg husker jeg hadde klippet denne episoden, men så røyk hele eksterne harddisken, og jeg mistet motivasjonen til å klippe den igjen. Men nå har den klippet igjen. Det er han, gitt. Og sikkert bedre enn forrige gang. Det vil jeg faktisk påstå selv at han er. Ja, bra. Men ja, det, som sagt, dette er 4 år siden. Vi var yngre, både i kropp og til sinns. Mm. Og for de som ikke kjenner igjen Jolly, så er det han med hår og briller. Ja, han ser jo helt annerledes ut med hår, annen. Faktisk. Mm. Med hår. Så men Jolly skulle jo vært med her i dag, men siden Jolly er litt sånn teit. Så ja, skikkelig teit. Jolly, du er litt teit. Oh, du er ikke med her. Har ikke tid til å være med. Jeg er opptatt, Oslo og klipper. Men ja, så da måtte vi klare oss uten han. Det måtte vi. Så da sier vi egentlig bare kos dere med episoden, og så håper vi dere liker den, selv om den er litt gammel. Gammel. Yes. Yes. Bon appetit. Bon appetit. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 12. Friday the 13th. You may only see it once, but that will be enough. Friday the 13th. Rated R. Now playing at Man Westwood, Man's Hollywood, and a theater near you. Hva synes du, Ivar? Fredag den 13. er en god film. Ja, nei, det var jo et trivelig gjensyn. Det var jævlig bra. Jeg hadde ikke forventet det i det hele tatt. Det var første gang jeg så den. Og det var veldig spesielt med sluttscenen der, når han kommer opp fra vannet, og da skvatt jeg noe jævlig. Sluttscenen er jo en klassiker, og ja, så har du den sluttscenen som er rimelig kickass. Jeg trodde det ikke skulle være så mye spesielle dødsscener, det var det. Drapen er fete, og det er jo artig å se Kevin Bacon i en av hans tidligere roller. Og han har jo også den feteste dødsscenen. Jeg liker at i denne filmen her handler om morra i stedet for Jason, da. Ja, og det er jo litt spesielt igjen, for altså, Jolly visste ikke det. Jeg trodde det bare var en random mor som kom med, eller mora hans som bare kom inn og skulle fortelle historien, men det var mor der. You let him drown. You never paid any attention. Look what you did to him. Look what you did to him! The body count continues. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. The day you count on for terror is not over. Friday the 13th, part 2, rated R. Tekniske problemer, så jeg måtte stikke av sted, og timelapsen stoppet opp. Yes. Men hva synes du om filmen? Nei, jeg synes den er veldig mye mer fast. Den går fortere fremover, på noen måte. Litt mer fast-paced. Ja, litt mer fast-paced. Og så har du får se tits for første gang i hele serien. Nakne tits. Det er sant. For det får du ikke se i den første. Titt count, det var 2,5, fant du ut at det var. For det var 2,5. Det er vel en bush også?
Det er en bøsj også i den filmen. Jo, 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 no, naken med baler. Nei, du får ikke se noen bøsjen der. Bussen der. Da er den editet bort, altså. Åh, altså, sluttscena der er jo bare helt konge når Jason kommer gjennom... Kom inn, vinduet, klassisk. Jeg hører at dere skrev ned de feteste replikkene. Ja, ja, de skrev ned bra. Det var... Hva står det for noe? These kids smoke more dope than I do. Ja, ja. Det var en jævla bra kommentar. Så sier han ene fyr. Hva sa for noe? Det var sånn der... Det var denne mennskommentaren. Ja, sånn and for you, and for you, all your women. Check, remember keeping clean during your period. Ja, ja. Det er en som sier det. Altså, en annen kommentar var, de snakket om Jason, hvordan han var da, så han bare, a frightened retard? A frightened retard? A child trapped in a man's body? Det er når de sitter på baren. Ja, det var oversatt som en sløy mongo eller sånt. Jævlig bra. Ja, det var egentlig det. Nei, jeg synes nesten den er bedre enn den første, men den det, første er jo klassiker, men ja, det her er... Ja, men er det, du har lov til å si det, du har lov til å si det. Ja, den går fortere fremover, og det er... Ja, nei, ja, knallbra film. Friday the 13th, part 3 in Super 3D. The all-new process that puts you in the picture. Da er vi akkurat i ferd med å gå løs på treeren, og så går brandalarmen. Shit happens. Shit happens. Whether you want to be there or not, it will scare you. Count on it. Friday the 13th, part 3 in Super 3D. Rated R. Hey, Olli, nå har vi sett treeren. Vi har sett treeren, og jeg synes den var bra. Ikke like bra som toeren, vil jeg merke, men det var en jævlig kul scene hvor det... Jeg føler at Jolly fikk sagt det meste om en god film, men ikke like fett som toeren, men jævlig, fortsatt en jævlig god film. Jeg mener vi har noen bedre oppfølgere i vente, for å si det sånn. Men pluss for at dette er den første filmen der vi ser Jason med hockeymasker. Så sånn sett er han jo historisk verdig å få med seg. Ja. Når det er såpass ikonisk. Som jeg vil gi inn en pluss for er også det teamsongen da, som er veldig, veldig 80s. Veldig jævla fett. Veldig typisk 80s. Beste replikker. Beste replikker. Part 3. Are you going to smoke all that weed? Why not, man? Is there a law against it? They said they were going skinny dipping, but... I'm not skinny enough. Vær å merke fra Shelly, den litt overvektige karakteren. Får jeg spørre deg om din personlige mening på beste kill-scene? Beste kill-scene? Han som står på hendene. Okay. Jævla fett. Og også harpunen i øyet. Nei, den øyescena kan jeg tenke meg er veldig bra i 3D. Ja, for det greier det. Denne ble jeg egentlig skutt i 3D. Sinnssykt mye forsetten i 3D. Og så selvfølgelig, den jeg vil tro er jævla fett i 3D er når... Vi har... Titcount? Titcount? To titcount. To, ja. Det vil si en heil og to halve. En heil og to halve. Good shit, good shit. Yes. Jeg tror vi bare får bevege oss videre på... Number 4! The final chapter! Jason is back. Three times before. Now you change your mind? Felt the terror. Known the madness. Lived the horror. But this is the one you've been screaming for. Because Friday, April 13th, will be Jason's unlucky day. Friday the 13th, the final chapter. Rated R. Hei, Jolly. Hva synes du om fireren? Jeg synes fireren var en grei oppfører. Det var ikke bedre enn treeren, synes jeg. Jeg synes fireeren er fet, i hvert fall mye bedre enn treeren. Eller ikke mye bedre, jeg synes han er bedre enn treeren. Du sa fireeren var en av dine favoritter i serien, ja, det er blant mine favoritter i serien, ja. Ok, ja. Nei, jeg synes, som sagt, Jolly fikk oppsummert det meste her nå. Typisk Jolly. Nei, Tom Savini er god på effekter, og det kommer tydelig frem overalt, egentlig. Men det var kult, det var mye bra dødsscener her. Ja. Tom Savini var på special effekt igjen, og det merker man. Hva synes du var den beste dødsscenen? Ja. Det, i tillegg til Jason, så må du jo være legen på begynnelsen.
som får sagt hodet og fridder ut. Ja, ja, ja. Det var kul den scenen hvor dama blir kastet ut av vinduet og lander på bilen og holder glass eksploderer. Ja, ellers er det kult å se Corey Feldman i den rollen han spiller der. Minner litt om en ung Edward Furlong. Og så har vi noen gode replikker her. Ja. Vi har en god replikk. Det var dårlig med Fred. Ja. Det var ikke noen bra replikker inn, bortsett fra den her. Hvor han ene mannen står i dusjen, og ene kjæringen av Trish er ute. Og så sier han som akkurat har purt da, sier, I think I'm in heaven. Og så sier Trish, I think I'm in love. Og hvor mange titshots var det her? Det var en god del. Det var en god del. Det var 5, 6, 7, 8, 9 og en halv. 9 og en halv, det er noe annet. Har du fortalt om hvordan... 8 og en halv er det. 8 og en halv titshots er det. Ja, hva vi regner som en halv? En halv, det er hvis vi ser deler av puppen. Altså, hvis puppen er så mye. Hvis vi ikke ser noe nippel. Ikke nippel, ja. Eller vi ser litt av titsa. Mm. Det er greit. Riktig. Det var mye tits. Og det vi også kan nevne da, er at i de titsshotene her, så var det var noen vi ikke telte med. Fordi de kom rett etter hverandre. Ja. Så det var egentlig mye mer titsshot. Men ja. Vi har telt, for vi er profesjonelle, og vi har telt 8,5 titsshot. Riktig. If the memory of Jason still haunts you, you're not alone. Friday the 13th, Part 5, A New Beginning. Hva synes du om det her? Det er det verste jeg har sett, altså. Det er det verste noensinne? Nei, det er det verste Friday-filmen jeg har sett. Ja, det var så jævlig, det var så jævlig kjip film. Jeg har ikke ord. Jeg føler at filmen er veldig halvgjort, egentlig. Spesielt med tanke på drap og sånn, da. Halvgjort og greier. Det er mye av det som er brukt før. Pluss at det ikke er så veldig mye blod og gore. Ikke mye gore. Og det skal det jo være i en fredag den 13. film. Ja, altså, de skal ha det for å prøve på noe nytt, men... relativt veldig lame, og det føles som det er litt hastverksarbeid. Som vi var inne på, så er jo gore-effekten. Jeg vil si det er kvantitet framfor kvalitet på drapene her. Det som trekker filmen litt opp er jo en del artige karakterer og sånne ting. Og ikke minst replikker som Jolly tar for seg nå snart. Det som eneste var bra var de der karakterskis som gjør seg cheesy karakterer. Junior og Ethan. Ja, og vi har noen forhold. Ja, vi leser opp. Ja. Dette her må bare nevne at dette var også det beste på filmen da. Ja. Replikk. Crap my ass! Ja, just do it! I mean it, man! Ok, vær stille av meg. Gjør det, jeg skjønte ikke det. Var det noen flere vi hadde? Ja, hun der dama sier det til sønnen sin. You fucking dildo! Eat up your slop! Ja, bra, bra. Ja, veldig fin. Hva er det dummeste med Friday the 13th Part 5? Hva er det dummeste? Den teiteste? Og, ja, hva er det dummeste med filmen? Jeg vil påstå det er morderen som er Roy. Som er en... Hvem er han? Du får se han i en liten scene på begynnelsen der visst nok sønnen hans er blitt drept. Og det beste er jo når... Det er vel en scene hvor politiet bærer vekk lik han. Så sier jo politimannen... What the hell's going on here? Og så står Roy i bakgrunnen. You talking to me, Sheriff? Som et lite frampekt da, mot at det er han som har gjort det. Jeg mener, det er ingen... Det er det eneste hintet du har der for at det kan ha vært han som har... Som er morderen, da. Ja. Og så har vi tidsshot, kan vi snakke om. Ja. I den filmen her, så var det... Hvor mange tids var det? 6, 7, 8, 9, 10 tidsshot i den filmen det, her. Det er ikke dårlig. Filmen får pluss for at det var chainsawing. Ellers ja. Så var det en drittfilm, synes jeg. Motorsagduell. Ja. Ellers var det dårlig. They thought the nightmare was dead and buried. They were wrong. Jason lives. Happy Friday the 13th. Friday the 13th, Part 6. Jason lives. Rated R. Starts Friday, August 1st at a theater near you. Vi har vært på film nummer 6, har vi sett nå. Hva mener du? Nei, for å si det sånn, etter å ha sett femårene nå, og så går over til sekseren, så ser jeg så mye klarere og tydeligere hvor godt sekseren funker, for å si det sånn. Karakterene er fete, og du har liksom all den surte humoren, og du har veldig oppfinnsomme
drapsscener da, og jeg synes det var manus, det fungerer veldig godt. Det er veldig flyt i filmen og karakterer du liker, og det er noe helt annet enn fem. Yeah. Det var så godt å se sekser nå. Eller hva sier du, Ivar? Jeg synes det her er en generelt mye bedre film enn den forrige, egentlig. Altså, det her er den mest underholdende siden toeren. Både sånn på grunn av gode karakterer som du liksom liker, da. Og så har du de kreative dødsscenene igjen som går tilbake. Som liksom gjør at filmen bare tar seg helt opp, da. Vi har jo fortsatt vår liste med beste kommentarer og alt det her. Det har vi absolutt, sekser. Det begynner å da bli litt av etter hvert, for det begynner å bli sent. Men vi prøver å opprettholde lista. Ja. Hva har du av kommentarer? Det er politimannen, da, som sier til han Travis som kommer inn. You in show business, kid? Because you make one hell of an entrance. Oh, yeah. Oh, yeah. Og så har vi alkoholiserte caretakeren på kirkegården. Does he think I'm a fart head? Og pluss for James Bond-intron med... Ja, James Bond-intron, det var helt... Ja, det var kult. Stilfull oppfølger, for å si det sånn. Stilfull oppfølger, og mye, mye sånn intern humor også. De barna sier sånn der... So, what were you gonna be when you grew up? Morsomt, og så var det en intern ting til. Som jeg ikke husker hva var. Det var mye veldig sånn som når de sitter i bilen og... Ja, så sier de... Darren, we better turn around. Why? Because I've seen enough horror movies to know any weirdo wearing a mask is never friendly. Alt i alt en fantastisk bra film, faktisk. I Åvik, femmeren. Jeg synes den Åvik-fireren, jeg synes den var på høyde med toeren, absolutt. Ja. Selv om jeg begynner å bli trett, da ja. Fikk man mer opp. Yeah. Det er litt snarere som skjønner på en måte. Friday, May 13th. It's Jason. Versus Tina. Don't go in there! The match made in hell. Friday the 13th, part 7. The New Blood, rated R. Starts Friday, May 13th, at a theater near you. Okay. Yes, men Ivar... Du tar replikken. Ivar, hva syns du om Friday den 13.7? Vent litt. Part 7 er helt grei film. Ja, 6 tits, eller 7 kanskje det var. Ja. Hvor mye tits var det? Det var 7 tids. 7 tids. Kult det, altså litt fett med den psykiske jenta som... Telekinesisk. Ja. Det gir en liten twist på hele greia på en måte. Mye actionfylte scener mot slutten. Som er spennende. Nei, jeg har ikke noe mer å si seriøst. Jeg bare... Begynner du å bli trøtt? Ja. Hvor er klokka nå? Ja, den er tre. Klokka tre, ja. Vi har holdt på å si klokka to på dagen. Jeg likte filmen fordi det var mye mord og drap, og det liker jeg å se på film. Du gjør det bare enn meg. Jeg gjør det bare en annen mann som snakker sånn her. Jeg likte at det var... Har du skrevet oppgaven nå, ja? Ja, jeg likte at det var mye blod, og jeg likte det, for det var gøy. Jeg synes det var fint at de hadde med Jason i denne filmen også. Det hadde vært rart hvis han ikke var med i det hele tatt. Ja, det er sant. Jeg synes det var morsomt at alle døde, nesten. Ja. Fordi ellers hadde det ikke blitt noen film. Neida. Da hadde det blitt en dramafilm, og det hadde ikke vært noe morsomt. Jeg synes det var gøy at det var en gammel mann med, for da begynte jeg å tenke på pappa. Han er også gammel. Jeg likte også at det var ambulanse med på slutten. En gang så var jeg med i ambulanse. Det var ikke noe moro. Jeg hadde brekt beinet, og jeg synes ikke det var noe gøy. Derfor tenkte jeg tilbake på det når scenen kom. Ok. Jeg mener å huske han var leivere enn det han egentlig var. Helt grei, men litt sånn cheap i starten. Men Jason ser rimelig kul ut, og det er en del fete effekter. Jeg mener han er helt rått når du kan se ribbeina av full pakke. Har du noen morsomme replikker? Ja, morsomme replikker. Ja. Replikk 1. I love you, squid face. Morsomt. Hey, Nick. Are you still mad at me? Hahaha.
Hva er det siste? I got a date with a soap on a rope. Jeg synes det der Hey Nick, are you still mad at me? Var morsomt. Det var dritmorsomt. In the oil, in the pizza, in the beer, in the Ivar, in the Alice, in the cola. Klokken er tre, sier litt. The biggest city in the world is about to be scared. You are dead meat. Down to size. It's cool, man. It's cool. There is a maniac trying to kill us. Welcome to New York. New York has a new problem. No! Come back. Friday the 13th, part 8. Jason Takes Manhattan. Rated R. Now playing. Hva, Otteren, hva syns du? Jeg syns at det var... Det var ikke så jævla kul. Det var veldig mye spesielt, da. Så mye der kjæringa som var innpå... Klokka er 4:30, forresten. Ja. Så mye kjæringa som var innpå... Det crew liksom er forsterker med gitar i kjelleren, liksom. Hva faen? Hva faen? Hva faen? Ja. Det var teit. Det var litt kult, da. Jeg synes det var fint. Ja. Og så var det... Ansiktet hans var rart. Jason sitt fjes. En tuppe-count, tror jeg. Ja, Jason sitt fjes. Nei, to var det. Ja, men nå kan Ivar ta over. Hva synes du, Ivar? Vent litt. Vent litt. Jeg kommer i lyset. Takk, Jan. Jeg synes den var ganske kul. Jeg mener... Ja, bare kom inn her. Du får jo se... Og sånn. Du må si noe annet. Si noe annet som jeg bruker. Nei, altså... Ganske... Nei, jeg vet ikke, ass. Du er trøtt? Nei, han var ikke så fet, da. Han var ikke så fet. Han var litt kul. Hva skal du si nå? Ja, Alexander, hva synes du om filmen? Håper du tar sånn en kul MTV-film på meg. Ja, jeg skal... Da står liksom sånn. Vent da, jeg skal gjøre det. Yes. Yes. Hva synes du om fredagen 13.8? Ja. Temmelig shabby film. Ja. Men noen ganske morsomme scener. Som blant annet Jason som slår av hodet på her, en bakser. Ja, det var kult. Og så er det selvfølgelig scenen med punkeren. No big deal, living in the city ain't no big deal. You gotta have a heart made of US steel. If the crack don't get you, then the hookers will. You are dead meat, slime bag. Når jeg sparker oss det, var jeg veldig uhyrlig festlig, altså. Yeah. Oi! Nei, det gjorde ikke vondt. Men du får ikke mening om det helt annet, liksom. Det var bare sånn. Hva synes du er den beste dødsscenen? I Otteren? Ja. Det synes jeg... når Jason mister maska, det er så latterlig bra. Ja, det må vi bare vise et klipp av akkurat her på YouTube. Nei, det... Nei, det skal vi ikke gjøre. Folk får kjøpe filmen for seg selv. Nei, beste, det er det beste. Vi må støtte serien. Å, jeg er fan av det. Ikke noe nedlasting. Men jeg også synes det er maraton har gått. Ja, maraton har vært veldig klart. Ja, jeg synes det har vært veldig fint. Jeg gleder meg til Nightmare-marathonen. Stay tuned, YouTube-fans.